Ja, Annelise, du har skrevet mange sanger. Ja, det stemmer. Jeg er noe bare sånt jeg er. Jeg skriver sanger om det som inspirerer og opptar meg. Ja. Og du kommer fra Vestlandet? Ja, jeg kommer egentlig fra Sveio, men jeg er blitt gift og bor nå på Bjoa i Vindafjord. I Vindafjord? Ja, i Vindafjord der bor jeg sammen med Lars, som er bonde på heltid. Ja. Ok, så du er bondekjæring? Jo, jeg er jo bondekona, det må vi vel si, men jeg er gjerne ikke så mye bondegårdskona. Nei, ok. Men jeg vet til og med at du har skrivet en sang til bonden en gang. Stemmer det? Ja, stemmer. Hva heter den sangen, sa du? Hedersang til bonden, heter okay. Det. Ja. Det var, altså, hadde jeg kun, så skulle vi ha tatt den her nå, men jeg har valgt en annen sang. Ja. Fra deg, ja. Annelise. Og hva skal vi begynne med, egentlig? Nei, altså... Bildet? Ja, bildet. Da tenker jeg jo med en gang på den sangen jeg har skrevet da etter jeg fikk en sterk opplevelse av Jesus igjen i 2014. Og det var da jeg virkelig kom på banen igjen med comebacket for Jesus. Og da skrev jeg en sang som hette «Hva bildet har du av Jesus?» Og det var etter jeg så et bilde på Fretex, et sånt gammelt Palma-bilde. Av Jesus? Ja, det var et sånt gammelt bilde, så tenkte jeg med meg selv at det er jo ikke så rart om folk ikke tror Jesus har så mye å bety for deg nå i 2015. For det ser liksom så gammeldags ut. Det bildet? Ja. Og, det måten du så Jesus på, ja, det bildet. Ja, og sånt er det jo ofte, at bilder av Jesus kan lyge litt, altså... Kanskje ser han streng ut, kanskje ser han veldig hellig ut. Sånne ting, altså nå sier ikke jeg at han ikke er hellig og at han ikke er streng, det er noe, hender nok det også. Han er. Men det er bare det at dette kanskje fører til at folk holder mer avstand enn de kanskje hadde gjort hvis de virkelig fikk fram den gode, gode, kjærlige Jesus, som elsker så høyt og som på tross av og ikke på grunn av, og har til og med gitt livet sitt for oss. Ja. Så hvem kan elske noen høyere enn det? Så jeg har jo så lyst til at folk skal se det da, og få oppleve det, og virkelig ta steg ut og si ja til Jesus. Anne predikant, vi kjører sangen. Hva bilde har du av Jesus? Er det en som du er mest redd? En mann som kommer i skyen når profetien er skjedd? Hva bilde har du av Jesus? Kanskje en som gir deg kritikk? Kanskje har du ikke opplevd hans kjærlige blikk? Hva bilde har du av Jesus? Er han bare venn med deg gode? De snille, prektige barna som aldri banna og slo? Hva bilde har du av Jesus? En som alltid tilgir vår ferd, røver bare bass jeg fri. Kanskje sa nei. Hva bilde
har du av Jesus? Er han åpenbart ved sin ånd? Er du blitt født på ny og fått del i Jesu ånd? Hva bilde har du av Jesus? Er det en som kommer igjen? Og derfor trenger han vitner om at han er vår venn. Hva bilde har du av Jesus? En opprører mot fagre ord. Si deg en hemmelighet. Hvis du vil kjenne hans kjærlighet, husk aldri skam deg av Jesu navn. Hvem skammer seg av sin redningsmann? Han er den mektige gode ånd, så løser lenker og tunge bånd. Hvis du vil tro og bekjenne vil at Jesus Kristus er til. Hvis du vil tro og bekjenne vil at Jesus Kristus. En fantastisk sang, Anna. Jo, det var kjekt. Likte han, ja. Ja, jeg gjorde det, og ikke bare det, når jeg fikk lov å være med på han. Å ja, jo, det var veldig flott. Jeg synes du gjorde en god jobb. Yes. Ja, men i alle fall, det var jo live da. Ja, det var jo live. Kjempe-live. Det var det. Men alle de bildene, de er ute og går blant folk. Ja, det er jo det, og mange har jo et sånt fryktforhold til Jesus da. Noe som de helst ikke vil tenke så mye på. Og handler det om himmel og helvete, eller? Ja. Tror du at det helveteforkynnelsen har vært så lenge borte at det ikke, og at da blir det liksom at ja, du kan si at de kan ikke kjenne Jesus uten å møte han selv. For det er jo sånn at jeg må møte mennesker for å få kjenne dem skikkelig. Og hvis at fienden, for eksempel, da, hvis du skulle hatt en uvenn, så ville jeg ødelegge for deg, så hadde jo han kommet og sagt masse om Kåre, så det ikke var sant. Men så jeg måtte oppleve å møte deg og kjenne deg selv for å vurdere om det var sant. Og vi vet jo det at Jesus har en fiende. Så det største bedrag er hvis vi slutter å tro at det finnes noen fiende. Og den fienden, han vil jo gjerne skape sånne fryktbilder hos oss, hvem Jesus er. Sånn at vi ikke skal våge å si ja til han. Så skikkelig, for hvis vi skal oppleve å bli født på ny, så må vi faktisk også bekjenne med vår munn at vi tror på Jesus. Og når vi våger å ikke skamme oss over det, og virkelig tar steg ut og gjør det, så kan den hellige ånd få bli født i vår sjel, og at den kan få bli født på ny. For vi kan jo ikke kjenne han uten at hans ånd får komme inn i oss. Og da er det så enkelt å si ja til han på en måte, men allikevel litt vanskelig, fordi at vi vet mange får kamp når det gjelder disse tingene. Men er det fordi at det er en åndelig verden som vi ikke vi ser? Som at det er at vi fysisk også av og til kjenner noe til den? Ja, det er jo sikkert helt sant det. At det finnes en åndelig verden, det vet jeg, og det vet vi jo. Mm. Så det er det som gjør at vi fysisk av og til kjenner at det er vanskelig, kaldt. At det blir kamp ja. For folk. Ja, og det er derfor det er så viktig at folk skjønner dette her, at hvis de følger bruksanvisningen, så får de oppleve at den virker. Men det er mange som ikke tror at den bruksanvisningen kan virke. Det høres så enkelt ut, det å si ja til Jesus og våge å bekjenne sin tro, så skal man få oppleve hans ånd. Du vet at det var en som kom fra IKEA. Ja. Store marked. Ja. Mm-hmm. Og så hadde han kjøpt en pakke. Dette var en herremann. Ja. Og pakket opp den flate pakka, og det var jo et skap. Jaha. Og han begynte å ta fra hverandre det her. Og så sier kona til han, du må se på bruksanvisningen. Ja. Og så sier gubben, å nei, det er ikke så farlig. Jeg vet hvordan du setter sammen et skap. Yes. Ja. Og begynte å skru, og det ble mer og mer til overs. Ja. Både skruer og plugger og det som var. Så det kom det fram det at 45% av kvinnene ser
på bruksanvisningen, mens bare mellom 10% og 15% av mannfolka. Ok. Hmm. Kanskje det har noe, det ligger noe her. At vi ikke vi vil se på Bibelen heller, som, fordi at det tar, vi vet best selv. Ja, så er det jo pietismen har jo ødelagt mye også. Ikke sant? Okay. Pietismen har jo kommet med bud og regler og alt som vi ikke kunne gjøre på søndag. Noen kunne jo for eksempel ikke strikke på søndag, men de kunne jo løse kryssord. Men jeg lurer på hva de... Du kan vel tenke mer på Gud og sånt hvis at du strikker enn når du løser kryssord. Så det er bare et eksempel på alle menneskebudene som er laget til. Og dette er jo veldig mange oppvokst med. Hva de ikke kunne gjøre, og hva de kunne gjøre, og alt dette her. Og alt var jo synd, nærmest, i pietisme og slike ting. Mm. Så det henger jo veldig fast. Mm. At folk de ikke skjønner det, at de kan få ny lyst til å gjøre andre ting. Okay. Men det er ikke noe de må slutte med, eller begynne med, eller noen ting. For selve frelsen er bare av nåde. Ja. Men når de har tatt imot den, og Jesu ånd får komme inn, ja vel, ja, da kan de begynne å prege dem på en måte, så de kan få lyst til andre ting. Men det er ingenting de må, det er noe de kan få lyst til. Og dette her kan jeg stå og rope og skrike etter folk at det er faktisk sånn at du får en ny lyst. Det er ikke noe du må. Mm. Men jeg kan ikke få deg til å forstå dette her. Det er en hellig ånd, eller Jesu ånd, som må virkelig overbevise deg om dette her. Og hvis de kjenner på kallet, og kjenner det at det dunker ekstra hardt, så er det faktisk Jesus som banker på døra di, på hjertedøra di, og du trenger å åpne ham, for han kan ikke komme inn uten. Det han trenger seg aldri på, ser du. Han bare kaller på folk og ønsker å komme til med sin frelse og sin kjærlighet. Men det er du som må åpne den hjertedøra. Det kan ingen andre gjøre, for han har bare nøkkel på innsida. Ja. Ja, det står faktisk om livet i evighet, altså med åndelige skapninger skal leve, med en sjel som skal leve alltid. Og Gud har ordnet det med en nødutgang for oss, en bruksanvisning. Nødutgang er det for å redde mennesker, ikke for å straffe dem. Og om jeg tenker på de fysiske nødutgangene, så er det jo sånn da, at det blir jo heldigvis sjelden brukt. Men når det gjelder den åndelige nødutgangen, så er det sånn at du blir ikke reddet med at mor din, far din, bestemor din var kristne, for eksempel. Nei, du er nødt til å selv bruke den. Ellers så kan du ikke bli reddet. Du er nødt til selv å si et høyt og tydelig ja til Jesus. Og virkelig våge å gå imot strømmen. Våge å bekjenne din tro. Ja, jeg kommer jo ikke til noe jeg, så det er... Du tar helt over. Elegant. Men det er bra. Yeah, I love it. Når ivrige, brennende mennesker kommer inn, da jeg liker Jonsen seg. Da sier jeg litt ikke hallusasjoner, men halleluja. Litt halleluja, ja. Nå skal jeg dra deg litt ned på jorda. Jaha. Igjen. Ja. Om jeg sier sånn at du får lov å synge heders... Oi, nå tok jeg på mikken her. Hedersang til bonden. Hadde du sagt ja, hvis du fikk lov å synge det? Ja, jeg synes jo det at vi trenger å hedre bønder nå, da de står på og jobber felt, både natt og dag ofte. Mm. Vet du at i Sverige nå, så danner de et nytt meieri. Såpass. Fordi at nå er de lei av å bli melket selv. Okay. Nå vil de prøve å få noen flere kroner ut av melket. Ja. Så ja. De har samme lønn, sa de, nå, som for, de fikk det samme for literen for 30 år siden som de får nå. Jaha. Ja, så okay. Jeg så det akkurat. Det høres ikke helt bra ut. Nei, gjør ikke det. Så bonden behøver vel en hedersang? Ja, han gjør nok det. Ja. Jeg synes det. Og det er egentlig den nye CD-en din. Ja, stemmer. Jeg har en CD som jeg ga ut før jul, som heter Slippe mammas hånd. Og den har jo veldig mange forskjellige temaer og spor. Det er altså, ja, som titelsporet sier, så handler det jo om dette. Såre, men som jeg ofte må gjennom. At de slipper jo mamma sånn, de skal velge selv, de skal leve livet sitt uten mamma eller pappa ved sin side. Mm. Hele tiden, så det er klart en sår vond følelse. Og jeg har skrevet om det, jeg har skrevet om
kom og dans, er det sang. Det er jo et veldig bra miljø, rusfritt med alle aldre som får danse og ha det kjekt i lag. Mm-hmm. Og hedersang til bonden ble det jo, for jeg så virkelig hva det vil si å være en heltidsbonde, og det er ikke lite arbeid, altså. Så jeg synes at han fortjente virkelig den, han og alle andre bønder som sliter. Det var jo selvfølgelig først og fremst til mannen min, jeg skrev han da. Men det er jo mange som kom inn under den. Og der er også sanger om nei til mobbing, om dette å inkludere. Der er sanger om, ja, mot narkotika faktisk. Men det er også 2-3 evangeliske, sånn som pakken for eksempel, som skal få fram at det faktisk er gratis, og det er gjort. Pakken har bare litt forskjellig innpakningspapir. Nei, sånn det er. Nei, men jeg tror vi skal få denne sangen heders til hedersbonden, ja, altså, til han Lars. Ja vel, ok. Synes du ikke det? Ja, jeg synes kanskje det. Ja, vi tar det nå. Ja. Bonden går sin tur til fjosen, som så mange ganger før. Mange kuer trenger melkes, det er 100 ting å gjøre. Om du spør om han er lei, ja, det er nok ikke fritt. Det med pengesekk og makt og har ditt arbeid litt for gitt. Så en hedersang til bonden vil jeg gi. Han er støtt på vakt og har så sjelden fri. For han sørger for at dyr på gården får det rette stell. Så han jobber fra morgen til kveld. Ja, han jobber fra morgen. Er det nå blitt slik i Norge, det oljen vil ha? Må vi sitte på kontoret for at lønnen skal bli bra? Kan vi bøndene som strever, må de legge gassbruk ned? Hva er verdt å prioritere for regjering, hør nå her? Ja, en hedersang til bonden bør du gi. Han er støtt på vakt og har så sjelden fri. Størrelse som var, har verdier Norge trenger, ifra far og bestefar. Så en hedersang til bonden vil jeg gi, som ser andre ting enn penger har verdi. Han som sørger for at arbeidet som far og farfar gjorde, mange treningssenter er der muskuløse menn, og de badrager på jenter med en kropp så flott og pen. I meg heller slike muskler så har kostet tunge tak. Karakter var kraft og styrke, slike muskler gjør meg svak. Så en hedersang til bonden vil jeg gi. Han er støtt på vakt og har så sjelden fri. Jobber fra morgen til kveld. Ja, han jobber fra morgen til kveld. Ja, en hedersang til bonden vil jeg gi, som ser andre ting enn penger har verdi. Han som sørger for at arbeidet som far, far, far gjorde. Hva tror du mannen din Lars sier nå? Jeg tror han liker det. Hedersang til bonden, den er glad, vet du. Ja,
Og jeg tror mange svensker som ser dette programmet er også lykkelig og glad, fordi at de må ha litt oppbacking de også. Ja, jeg skjønner jo det da. Ja. Vi må avslutte med denne sangen «Gå mot strømmen» her. Ok, yes. Ja. Og vi gjorde en innspilling med det. Ja. Og det var derfor jeg sa i utgangspunktet tidlig, men jeg tok det ikke med, men det er at du spreller ganske mye da. Ja. Ja, ja. Jeg er litt sånn, kanskje litt mot strømmen, ja. Jeg liker å ha det på min måte. Ja. Men jeg synes det at jeg kunne ikke få noe bedre enn å gå imot bølgene da. Nei. Nei. Og for deg som ser på nå, så kan du bestille også sikkert denne DVD-en som du kan få oss, men også CD-ene som Anne-Lise har. Så benytt sjansen på det. Og vi kommer til å legge ut telefonnummeret hennes, så kan du ringe henne selv. Er ikke det bra gjort da? Så jeg takker deg for du kom da. Ja, jeg får si tusen takk for at jeg fikk komme. Ja. Det var kjempefølgelig. Så det var jo, ja, vi skulle gjerne hatt en par timer da, vet du, og jammer videre. Ja. Jo, jo. Det er sånn, tid å strekke ikke alltid til. I alle fall, ha det bra så lenge. Vi ser oss igjen. Og legg merke til telefonnummeret 97 87 90 41. Kan du ringe oss om du skal ta med meg. Du skal få et annet telefonnummer til Anne-Lise. Og så har du e-mail, og så har du alle sammen som du får på skjermen. Det er ikke verre enn det. Ring gjerne og si hva du synes om programmet. Hei så lenge. Gud får ikke bestemme hva mitt liv trenger. Han stiller vel krav, og det vil jeg ikke ha noe av. Mitt liv lever jeg som jeg vil og lyster. Gud synes jeg virker så tung og dyster. Det får være som det vil. Om Guds eksistens er jeg i tvil. Jeg vil ikke gå imot strømmen. Nei, jeg vil være i den største lykke var å komme hjem igjen til far. Far og vi eier all verdens penger. Vi kan ikke kjøpe det sjela trenger, for det beste kan vi få. Så ta imot din frelse nå. Og våg å gå imot strømmen og kjempe. Oh,
du skal bli med. Det här är personligen till dig, ikke sant? Det handlar inte om alla andra som du tänker på nu som borde omvända sig och den har varit dum och den borde göra sig och så. Det handlar om dig. För att du ska komma rätt. Mm. Om du tycker att, om du syns att du faktiskt är en väldigt bra människa och du behöver inte Jesus. Ja, men då är du väl ännu mer värd att komma till honom. Om vi säger så, om du skulle se det sån. Det är jätteviktigt att också du som är en bra människa nu omvänder dig och kommer till Jesus. För utan att vända sig mot Jesus så hjälper det inte. Om du vänder dig mot alla möjliga bra saker i livet men har glömt Jesus, då har du faktiskt inte bussbiljetten klar. Nej, det är en ting. Men omvändelse, det betyder att vi snur om. Ja. Vi gör något med saken. Vi handlar på det vi vet. Nu handlar vi på det vi har fått grej på. Ja, Gud signe dig.